No, I think it's really wonderful to be here with Thorleif this morning. Kofi Annan roser Yaras toppsjef Thorleif Enger i Oslo i går. Yara ønsker å satse stort på gjødselproduksjon i Afrika. Men i dag ble selskapet anmeldt til politiet for helleri. Yara har nemlig kjøpt 16 tonn fosfat fra Vest-Sahara, som er okkupert av Marokko. Norsk strafferett er tydelig på det at det er ulovlig å kjøpe og videreformidle varer som er ulovlig utvunnet og dermed er stjålet. At Marokko utvinner fosfat i okkuperte Vest-Sahara er tyveri ifølge folkeretten. Ved å kjøpe fosfatet har Yara derfor gjort seg skyldig i helleri, mener anmelderne. Vi har vårt på det tørre, hevder Yara-ledelsen. Yara har ikke tenkt å starte handel eller import av fosfat med opprinnelse Vest-Sahara. Men dere har kjøpt? Vi har nå kun tatt inn én testlast for å teste ulike kvaliteter fosfat knyttet til ombygginger i fabrikkene i Porsgrunn og Glomfjord. Og Yara skal ikke starte import eller handel med fosfat med opprinnelse Vest-Sahara. De har kjøpt varer som er ulovlig utvunnet, og som det er ulovlig å eksportere, og det er også ulovlig å kjøpe det og selge det videre, slik Yara gjør. Sida Hamend Brahim fra Vest-Sahara er glad for at Yara nå er anmeldt. Marokko har okkupert Vest-Sahara, og siden at Marokko tjener penger på okkupasjonen, så det kommer til å bli vanskelig for oss å få selvstendighet.